Hejsan. Og velkommen til torsdagskveld, det ostekveld. Ja. Tuesday night is cheese night. Ja, det torsdag, og det torsdag før pinse. Og kanskje skal dere handle inn litt ost. Det synes jeg absolutt dere bør gjøre. Så velkommen hit til OSTEPERLER, foranledningen tilbake i Oslo, og jeg tenkte vi skulle snakke om blåmuggoster i dag. Tre norske fanebærere, hvis du vil. Kanskje den mest berømte Kaftkar, tingvalost. Og så har vi Fønix fra urbane Stavanger Ysteri. Og så en annen bygda ost fra Grindal oppe i Rennebu, Trøndelag, så det heter nå da, Råblå. Jeg har Råblå i dag. Valgte det framfor, hva heter den? Blåkål, ja. Så det det. Kanskje vi skal liksom sånn vise dere litt, gjøre litt sand. Så får dere sett litt ostene her. Det da Råblå, her Kaftkar. Og så har vi da Fønix her. Jeg var på gutta handler her. Det stort sett der jeg bruker å handle, i alle fall norsk ost. Så sånn det. Og så jeg jo litt stolt av å ha nye glass i dag. Det var jo ikke godt å se. Men jeg har vært ute og shoppet i butikken. Virkelig rev i nye salto hvitvinsglass. Det er stas. Hvis ikke du har noe forhold til glass, så er det helt i orden. Og så tenkte jeg at jeg skulle servere litt søtt i dag, så jeg har to alternativ. Den ene er kanskje ikke så kjent. Den heter, ser dere det her da? Kanskje vi skal ta det her? Bedre det? Ser ikke noe her heller. Men nei, den heter Ratafia, eller Ratafia, alt et sånt, du champagne. Så det en sterk vin fra champagne, laget på ren chardonnay. Og holder 18%, så det jo het vin. Den tilsatt rent druebrennvin, så den spritet opp, sånn som man gjør for eksempel med portvin. Så det den ene, og så det jo en gammel kjenning her for meg, som Pinot de Charente, very old. Den har jeg hatt noen ganger før, og synes det fin. Spesielt til Råblå synes jeg den flott. Det er fra Bakke Gabrielsen, den her da. Så det liksom sånn. Men kanskje vi skal prøve den litt, den sjeldneste av de, som disse her. Det innvielse av glass, altså. Jeg bare sier det. Ja. Så. Det dufter nydelig, vet jeg. Og det er så fantastisk glass. Jeg er sikker på at det veker bare 10 gram. Det er så lett. Og det i håndblåst glass. Det skal de ha. Disse glassblåserne, det kan de. Så det, men ok. La vi prøve ostene. Tingvalost er jo for så vidt den som startet først. De startet jo på badet i hovedhuset sånn i 2004. Begynte å lage ost, og så har de jo utviklet seg deretter. Så tok jo alt av da, når de vant World Cheese Awards i San Sebastian i 2016, tenker jeg det var. Ja. Hva sier jeg, så har det jo gått veien da. Det har vi gjort, og her var det litt sånn. Litt bra, jeg har med litt papir jeg kan tørke av meg. Og så, den er jo den feiteste av de ostene her, for den får, hvis ikke de har endret strategi veldig mulig, tilsatt fløte. De andre er laget av melk. Sånn. Ja, altså, jeg har jo laget av melk da, men av ren melk, ikke tilsatt fløte. Så da er ikke de så, på en måte, rike. De har ikke så mye fett i seg.
Så og jeg vil tro da, nå er det litt av stund siden jeg har smakt Kraftkar, at den er på en måte litt sånn mer kremete og rikere. Det er litt verdt den har pakket den osten her da. Oi sånn. Slik. Ah, det der var... Sånn er det man pakket inn i folie, vet du. Veldig fint sånn. Ja. Så, blåmugg. Det er jo en spesiell ost. Som får tilsatt en blåmuggkultur i ystemelka for det aller meste. Så skal ikke, det tror jeg har fortalt så mange ganger, disse to ostene som ikke får, altså Cabrales og Bleu de Termignon. Men det, for de fleste andre så får de altså tilsatt blåmuggkultur, Penicillium Roqueforti for de fleste. Det mest vanlige i ystemelka, og så får den begynne å jobbe, den følger jo da med over i ostemassen og senere i osten, og så får den begynne å jobbe, og etter en stund så stikker man disse nålene ned i, det er derfor dere ser her på at den har sånne striper, og det får da at denne Råkke får penicillin, skal få luft, men trenger ikke så himla mye luft. Og det er derfor for eksempel en ost som Cabrales blir veldig, får veldig flott og tett muggsetting selv, men ikke blir stukket med noen prikler, så det heter. Så det er det. Men Tingolost vant World Cheese Awards i 2016 i San Sebastian, og etter det så har vi jo tatt gull til. Den osten hadde vi forrige uke, Fana-osten fra Ostegården ute i Fana i Bergen. Så Kraftkar la på et sett av viss grunn da for denne norske osterevolusjon. Så, og er klart, det var inspirasjon for andre at det går an å få det til. Så all ære til de på Tingvoll for hard og intens og nitidig jobbing. For å se det sånn. Så, ja. Så vi kan jo bare hoppe i det og smake. Det er, alle tre er kumelksosta. Tingvollost er laget av pasteurisert melk. Mens de to andre er laget av økologisk rå kumelk. Det er godt da. Veldig, veldig kremete. Flott sødme. At den nødvendigvis er så kraftig en kraftkar at det liksom sånn, det er ikke noen sånn eksplosjon, så liksom sånn håret står rett ut. Nei. Fin, balansert, litt smør. Flott saltbalanse. Blåmuggoster kan jo av og til være litt salt, det. Nå har du merket på sett og vis ikke det, i hvert fall ikke det stykket her. Det er så kjekt. Det er godt. Det er litt sånn faste, jeg vet ikke hva det er, om det er krystaller heller, det er kanskje krystaller i blåmuggoster, ikke helt vet hva det er. En sånn korn inni der. Det er flott. Det er godt. Det her, det kan du bare spise uten noe som helst, sånn som jeg gjør, eller du kan ta det på noen nøytrale kjeks. Ikke ta ost på salte kjeks. Altså, salt på salt, det er bra med salt i ost. Og hvis ikke det er salt i ost, så merker du det. Det skal ikke være det før. Så osten har salt i seg. Så liksom sånn, så litt sånn på den sunne siden også. Så den har liksom moderat blåmuggsetting her. Det kan jo være tilfeldig i forhold til akkurat hvor på stykket osten er tatt. Lett å skjære gjennom, altså den er ikke mye smuldrette, den er kremete. Og sånn, der
mister vi jo litt da. Men... Men sånn, ja. Det er godt. Utrolig godt. Men det her er jo de tre viktigste håndverksostene, blåmugg håndverksostene i Norge. Det er ikke tydelig. Ysta av dyktige folk. Jeg sier ikke at andre er ikke dyktige. For all del. Men det er på en måte de her som har slått ordentlig gjennom og er veldig, blitt veldig populære og brukte. Mykje brukte. Så det. Ja. Det var god den der. Har litt sånn brent smak i seg. Liksom sånn. Nå skal vi hoppe videre til Råblå. Kommer altså fra Grindal. Blir ysta fra september cirka og ut til denne sommeren. Fra vi våkner på eller der omkring så får den litt geitemelk i blanda. Om den her har det, det vet ikke, det står ikke noe om. Tror du? Kanskje det gjør det. Det var vår tisor, så det var Kaftkar. Det her er Råblå. Blåmuggoster, nei, der stod det ingenting om det. Liksom sånn, ja. Det står på baketiketten, ja. Den har jeg ikke. Så det er litt gulere i fargen, og det kan kanskje tyde på at det ikke er geitmelk, da. Litt mer blåmuggvekst inni det her. Den ramler litt fra hverandre. Og kraftigere, skarpere. Så, Kaftkar har mer sånn kremete, fylde, Råblå er mye skarpere i smaken. Den sitter litt lenger, så det gjør, men veldig godt, veldig markant, veldig flott, det er god. Ja. Ja. Det blir som sagt ysta fra september og fram til sommeren. Og så er det pause. Da får kunne hvile. Noen drar på setra, noen får bare hjemme. Og hvile seg, beite, slappe av fra sommerferie. Tingvoll ost og Tingvoll garn er jo vesentlig større gar enn Råblå. Nå skal jeg, det på Grindal så har de 15 kyr, på Tingvoll har de vel 60? Tar det vel? Synes jeg har hørt det en plass. Jeg er ikke tvilig at Råblå er kraftigere, for den tar litt i halsen, så nå er jeg jo ferdig med å miste stemmen, det har jo skjedd før. Men det er det. Så det er jo stor forskjell på disse to ysteriene når det gjelder tilfang av melk. Nå sender jo Tingvollost en god del melk til Tine, som de ikke bruker selv. For de har vel sagt at de ikke skal lage mer enn av alle de orientene de har, ca. 40 000 kilo, eller 40 tonn da. Så det er det, mens her er det da 15 kyr som på en måte gjør jobben, og de lager Råblå, og så lager de, ja, de lager vel ikke annet, de lager en seterost på sommeren som vi aldri har smakt. Ok, vi løper videre til Stavanger, vi har Lise på Stavanger Ysteri. Litt mer salt, sødme og syre, den er litt syrligere, veldig sånn pikant, ja, nei, ikke pikant, det blir feil, det er sånn sterte, det er sånn
Det er en sånn fin pirrande i smaken da. Så ikke så veldig sånn muggsetting her heller. Du ser at den stripe, sånn der, der skal være. Ikke bedre, det var vanskelig. Sånn. Så her er det litt sånn jevnt og trutt utover, og så er det en nål som har gått ned her. Liksom sånn. Mens her ser dere at det her er et felt uten, og det gjør ingenting. Altså de som lager stilten, hvis dere kutter en stilten over sånn, lager på en måte en skive fra hjulet, så vil dere se at det, muggsettingen sitter litt i midten som en slags kjerne, og så er ikke det så mye rundt der. Og det er viktig for de som lager stilten, og stikkelten for øvrig, eller også, at man smaker også på den delen som ikke er så infisert, da, i positiv forstand, av blåmuggen. Så, for det er en del av totalen. Så, Lise er jo den av de tre her som yster av, som sagt, ekstern melk, og får melk fra en bonde like utenfor Stange, Randabek, tror jeg. Husker ikke hva han heter, men kom og leverer melk da. Så ofte det trengs, som det er hver dag eller sånn, det vet jeg ikke. Så det her er jo han, hovedosten da, det er jo den som er størst, den som er mest kjent. Det gjelder jo alle disse tre ostene her, for de respektive ysterier. De har jo andre oster, men det er blåmuggosten som på en måte er den som har gjort ysteria kjent. Så litt annen smak. Litt slankere. Syrligere. Ja. Men veldig god på sin måte. Veldig sånn pirrende, som jeg sa, på sin måte. Råblå er den kraftigste. Og kraftkar er mer kremete, fyldig, på en måte litt sånn roligere. Jeg antar at den er 6 måneder, det er vel standard for kraftkar. Disse to her er nok litt eldre, sier rundt 8 måneder, vil jeg tro. Ellers så har vi jo mange andre blåmuggoster som vi ikke har med her i dag, og det er lov å prøve det. For all del. Jeg har kanskje fortalt det, liksom, å gjenta seg selv da, liksom sånn, men jeg synes jo det er så morsomt, for blåmugg er jo ikke noe som man har på en måte bevisst funnet på. I romertida så var det ansett som en feil. Og var ikke spesielt verdsatt av romerne. Men så var det jo da, Karl den Store denne fredagen, som kom på vei til sin residens i Aachen, eller Aix-en-Chapelle, så det vel hette, og måtte overnatte og kom til biskopen, og biskopen, ja, det hadde altså han kom til en biskop da, det var jo naturlig, for det, det var jo han som hadde utnevnt de, så det var jo naturlig, og han kom uanmeldt, så biskopen, stakkar, hadde jo ikke mat, han hadde ost, og han serverte blåmuggost og brød, sikkert vin, jeg vet ikke, men jeg antar det. Og Karl den Store, han spiste jo, pirka ut blåmuggen rett og slett, det gjorde han, så liksom så han var ikke så opptatt av det. For det hadde han vel ikke sett før, og så sier biskopen, og han har seg litt opp da, og sier at til keiseren, eller kongen, eller hva han var for noe, at du pirka bort det beste. Og da var ikke han bare på det, at han smakte og likte det han fikk, og det hele slutta med da at Karl den Store bestilte 2 vognglass av blåmuggost,
levert sin residens, altså to vognglass i året, levert sin residens. Og da fikk angravel biskopen litt, for da sa han at ja, men det kan jeg ikke garantere. Og der kommer vi til poenget, at den osten som han hadde, den, de visste ikke om den var blå eller noe. Der er jo en eller annen sånn fransk mann i boka, The Cheeses of the World, som kom ut, den som kom ut i 1960, har kommet ut en del etter det.